Hei og velkommen som student på IKT for lærere, innføring i IKT, høsten 2012. IKT for lærere består av to 15 studiepoengsmoduler, der IKT for lærere, innføring i IKT, undervises høsten 2012, og pedagogisk bruk av IKT undervises våren 2013. Noen studenter velger kun å gå den første modulen, som heter innføring i IKT. Jeg heter Magnus Nord, og jeg fagansvarlig for høstdelen av IKT for lærere. I dette studiet søker vi å bruke spennende og nye undervisningsformer. Tilsvarende studie i fjor hadde to undervisningsøkter i uka på 4 timer hver på kveldstid. Som et forsøk nå så gjør vi en forandring der det bare blir én campusbasert kveldsundervisningsøkt i uka, mandager fra klokka 16 til 20. Den andre undervisningsøkta, den har vi nå byttet ut med en interaktiv, fleksibel, nettbasert undervisningsøkt, som du kan ta når som helst, hvor som helst det passer deg, innenfor den uka den satt opp til undervisning. Dette er første gangen vi prøver ut i år, og vi håper at dette vil gi en bedre studiesituasjon for mange av de som har jobb ved siden av. Hvis du ikke er så god i IKT fra tidligere, så anbefaler vi deg til å bli med på et forkurs i IKT som vi arrangerer 8. og 9. august. Hvis du er veldig god, så trenger du ikke å være med på dette her, men hvis du er litt usikker, så anbefaler vi deg sterkt til å bli med på dette her, eventuelt en av dagene. Dette er delt opp på følgende måte, der 8. august så tar vi grunnleggende funksjoner på PC-en. Da har vi tenkt å gå gjennom sånne ting som innlogging og brukernavn på Høgskolen i Østfolds datanettverk, grunnleggende innføring i operativsystemet Windows 7, grunnleggende informasjon om filbehandling i Windows 7, grunnleggende innføring i bruk av multimedia, grunnleggende innføring i fronter og grunnleggende innføring i bruk av Facebook og opprettelse av konto. Det er nemlig sånn på dette studiet her at vi kommer til å bruke Facebook som en viktig ressurs i studiet. Vi kommer til å levere arbeidskrav som det er 10 obligatoriske stykker av. De kommer vi til å levere i fronter. For å kunne gå opp til eksamen så må de være bestått. Men selve den daglige kommunikasjonen i studiet, det kommer til å skje på en Facebook-gruppe. Og den heter IKT for lærere 2012. Og jeg anbefaler deg allerede nå og gå inn på internett, skrive inn IKT for lærere, innføring i IKT, oppe på toppen her. Og da kommer det opp IKT for lærere 2012, og så trykker du på den, og så velger du å bli medlem av den gruppa. Og da kan du hilse på medstudenter før dere begynner å studere, og jeg som faglærer kommer også til å være innom her i løpet av sommeren, og svare på eventuelle spørsmål dere måtte ha. Men dette blir en viktig kommunikasjonskanal for oss når vi starter opp. Den andre kursdagen så kommer vi til å ha grunnleggende innføring i bruk av Microsoft Office 2010, nemlig programmene Word, Excel, PowerPoint, Outlook og, kanskje viktigst av alt, Microsoft OneNote 2010. Så har du ikke peiling på dette her, så går du inn på en adresse som jeg skal vise deg her nå, som er denne her, som er hiof.no/forkurs_IKT. Der kan du gå inn, trykke på den linken, og da kommer du inn på en webside der du kan melde deg på. Den ser sånn ut. Der står det informasjon, påmelding i forkurs gjør du her, klikker du på denne linken, og så skriver du inn navnet ditt, e-postadressen din, og så haker du av for de dagene du ønsker å være med på. Du må altså ikke være med på begge. Hvis du er kløpper i Office, men ikke kan så mye om PC, så kan du velge en av de. Og så må du velge her på hvilken utdanning du tilhører, og da er det IKT for lærere kanskje for deg. Og så går du ned til høyre her, og så trykker du på fullfør. Da har du meldt deg på dette forkurset, som er frivillig. Det meste av undervisningen i dette studiet er frivillig. Det eneste som er obligatorisk, det er oppmøte på to undervisningsrelaterte ting og obligatoriske arbeidskrav. La oss ta de obligatoriske deltagningsøktene først. Da er det sånn at vi har en økt den 14. august.
da vi har et oppstartsseminar for studiet, og det obligatorisk deltakelse på. Fra klokka 9 til 15 så kommer vi til å gå gjennom studentregistrering, informasjon og studieorganisering, installasjon av pedagogisk programvare som vi kommer til å bruke i studiet, så det viktig at du har med deg PC-en din den dagen. Vi skal opplæring i kursets digitale læringsmiljøer, som Fronter, Facebook og Adobe Connect, som videomøteverktøyet vi kommer til å bruke. Vi skal ha informasjon om PC-behov. Det nemlig sånn at vi har en PC som vi anbefaler dere å bruke, men du kan også bruke din egen. Men jeg anbefaler deg ikke kjøp noen PC før du kommer på oppstartsseminaret. Vi har nemlig vår egen student-PC som vi anbefaler at du skal bruke i studiet. Den PC-en har ferdiginstallert all den programvaren som du kommer til å trenge i studiet. Men uansett, på planleggingsdagen så kommer vi til å gi all den informasjonen om PC som så ikke kjøp PC. Har du en PC som tror fungerer, ta den med deg, og så får du tilbakemelding oppstartsdagen 14. august om du må kjøpe ny eller om den du har gjør jobben. Videre den 14. august så skal du få vite mer om eksamensformen, som 6 timers praktisk eksamen. Du skal få informasjon om arbeidskrav. Du skal bli tatt bilde av og få studentkort som du trenger for å komme inn på bygget i undervisningstiden. Og vi skal dele inn studentene i basisgrupper, som blir frivillige basisarbeidsgrupper under studiet. Så 14. august, da ses vi. Og det andre som obligatorisk av undervisning, det deltagelse på Datamessa Østfold, som skjer her på Remmen den 13. november. Det andre som obligatorisk da, i og med at ikke oppmøte obligatorisk, alle de andre undervisningsøktene frivillige. Men det som obligatorisk i dette studiet, det arbeidskrav. Nå har jeg gått inn på den websiden som det som den offisielle websiden på studiet. Og hvis du går inn her på denne adressen, her inne finner du et par viktige dokumenter. Det ene oversikten over arbeidskrav. Disse 10 arbeidskravene du ser her må også være gjort for at du skal kunne gå opp til eksamen. Og da har vi arbeidskrav i tekstbehandling, presentasjonsprogram, regneark, lage websider, film, bildebehandling, animasjon, digital historiefortelling, screencast og interaktive eller digitale tavler. Disse oppgavene må leveres og bedømmes godkjent for å kunne gå opp til eksamen. Et annet viktig dokument i studiet semesterplan, som du finner på denne adressen. Her vi inne på semesterplan, og nå skal jeg gi deg en kjapp informasjon om dette her. Her står det litt tegnforklaringer. Grønn farge forkurs, lyseblå campusundervisning, mørkeblå nettundervisning. Dette ikonet betyr screencast, opplæringsvideoer som vi bruker veldig mye i dette studiet. Videovitaminer representeres ved denne YouTube-ikonet, det vil si at jeg legger ut små opp som trailere, forkjøringsvideoer før forelesninger, slik at du kan bli bedre forberedt før du kommer til forelesning. Så betyr stjerne, betyr nettundervisning. Vi kommer til å filme forelesningen etter studiet. Absolutt alle forelesninger kommer vi til å filme, og vi kommer også til å sende de live og direkte for deg som ikke kan komme til campus. Vi kommer først og fremst til å satse på forelesningsopptak, og det kommer vi til å gjøre i 3 forskjellige måter. Dette ikonet representerer screencast i Camtasia Relay. Dette ikonet representerer opptak ved et videoopptak, og dette tror vi skal få prøvd ut i løpet av høstere, noe som heter Mediasite, som vi eventuelt kommer tilbake til. Så har vi kolonner med dato, tema, screencast, opplæringsvideoer. Så kommer det til å komme inn forelesningsikoner her når forelesningene har skjedd. Videovitaminer, altså disse små snuttene i forkant av undervisningene, kommer her. Og så vil dere kunne se forelesninger fra tidligere år. Så vil det være en oversikt over innleveringer, og så kommer det til å stå hvem som ansvarlig faglærer for dette undervisningssporet. Det kommer det også til å stå for nettundervisningen. Hvis vi titter nedover her ganske fort, så ser vi videre her at altså lyseblå økter dagøkter, campusundervisning, mens de mørkeblå med stjerne,
Det undervisningsøkter som nettbaserte, som du kan ta når som helst, hvor som helst, når det passer deg, men i løpet av den uka som er satt opp. Vi kommer til å drive videoveiledning. Dette skal vi prøve ut sammen, og hvor stor omfattelse det blir, det egentlig dere som bestemmer i forhold til hvor mye dere bruker tjenesten. Men vi kommer til å ha en spørretime en dag i uka, sannsynligvis tirsdager fra 14.15 til 15.00. Da kommer vi til å bruke et nettmøteverktøy som heter Adobe Connect, der du kan stille spørsmål til meg, enten ved å sende inn på forhånd, skrive inn eller snakke inn spørsmål til meg underveis i studiet. Det blir en slags veiledning for hele klassen, en time i uka, hvis det ønskelig fra deres studenter sine side. Campusundervisningen som skjer på Remmen i Halden kommer til å skje på et rom som heter G1078. Dette det såkalte fremtidsklasserommet på Høgskolen i Østfold, der vi har puttet inn det meste av ny teknologi. Og det i dette rommet vi kommer til å ha den ene undervisningsøkta i uka, der dere sitter med egne bærbare PC-er og deltar i undervisningen. Man kan også delta selv om man ikke befinner seg på campus. Dette et veldig spesielt ny type klasserom med forskjellige type organisering, og det ikke mindre enn 8 forskjellige videoprosjektører rundt omkring i rommet, som vi kommer til å ha skjermbildet ditt oppe på veggen, uansett om du befinner deg på campus eller utenfor campus. Og det dialogmuligheter med foreleser, hvis du velger å ikke komme på campus, men å se forelesningen direkte via video. Så det mye spennende løsninger som vi skal prøve ut i studieåret som kommer. Jeg håper du har fått en liten grei informasjon om studiet. Det noe mer du vil vite, så gå inn på denne Facebook-gruppa IKT for lærere og still spørsmålet, så skal jeg prøve å besvare det så mye som mulig i løpet av sommeren. Så ønsker jeg deg hjertelig velkommen 14. august til den obligatoriske oppstartssamlingen vår, og så får du ha en god sommer.